Ja, liksom fra det vanskelige til det som på en måte enda verre. Ligninger med brøker. Og ligninger med brøker, det er jo ligninger som har brøker i seg. Altså at det er brøker noe med en eller annen plass inne i ligninga. Jeg skal vise et eksempel her. X femdeler, eller x delt på 5 pluss 3 er lik 7. Når vi har brøker i en ligning, så ganger vi alle leddene, altså alle delene av ligninga, med samme tall. Og det tallet er fellesnevneren. Men siden vi bare har en brøk her, så blir det litt enklere enn det blir siden. Vi kaller det her for ligning med brøker 1 da. Og så skal vi se på ligning med brøker 2 siden. Der vi har forskjellige nevnere, forskjellige brøker. Så fellesnevneren her, det er jo 5. Så alle ting må ganges med 5. Og det vil si at du må gange den med 5, og den med 5, og den med 5. Så alle de må ganges med 5 hvis det her skal stemme. Så vi får x delt på 5 ganger 5, og da kan vi stryke den mot den, så får vi egentlig bare x. Og pluss 3 ganger 5 er lik 7 ganger 5. Sånn. Så vi ganger da ut de forskjellige delene av ligninga her før vi fortsetter. Her fikk vi at x ganger 5 delt på 5, det blir jo bare x. Så får vi 3 ganger 5, det blir 15. Så får vi 7 ganger 5, det blir 35. Så nå er plutselig ligninga blitt ganske enkel i forhold til det vi starta med. Så det vi nå skal gjøre, er jo å sørge for at vi har x-ene på én side og tallene på den andre. Og det står jo en x her, så det tallet som må bort, det er jo det. Pluss 15. For å få bort pluss 15, så tar man minus 15 på begge sider. Så da får vi x pluss 15 minus 15. Det blir jo ikke noe mer igjennom, men det er pluss 15, den blir borte. Og så får vi 35 minus 15, det blir 20. Så løsningen er at x er lik 20. Skal vi se når vi setter prøve på svaret her, om det blir riktig. VS og HS. Venstre side, høyre side. X delt på 5 pluss 3. Og på høyre side står det bare 7, så der slipper vi å regne. X ble 20, så vi får 20 delt på 5 pluss 3. Fortsatt 7 her. 20 delt på 5 blir 4. 4 pluss 3, det blir 7. Så VS er lik HS. Også veldig enkelt. Løsninga er riktig. Sånn. Så det er det første eksempelet på en ligning med brøk. Jeg skal vise to eksempler til på ligning med brøk. Det her er vel det man kan kalle for enkle ligninger med brøk, som vi styrer på med nå. Så eksempel to er det her. 5 minus x delt på 3, eller x tredjedeler, er lik 2. Og da var det sånn, hvis du ser over der, at vi ganger alt med nevneren i den brøken. Altså, her ganger vi alt med 5, her må vi gange alt med 3. Da får vi 5 ganger 3 minus x delt på 3 ganger 3 er lik 2 ganger 3. Legg merke til at alle ting inni ligninga må ganges med det tallet 3. 5 ganger 3 blir 15. Minus, og så får vi x ganger 3 delt på 3, det blir bare x. Og 2 ganger 3, det blir 6. Så ser vi at x-en står på den sida her, den minus. Den skal få lov å stå der, så 15 eller pluss 15 må over til andre sida. Så det vi gjør nå da, det er å ta minus 15 på begge sider.
får vi 15 minus 15, det blir ingenting, så vi får minus 6 på venstre side. Så får vi 6 minus 15, det blir minus 9. Og når vi kommer til at minus 6 er lik minus 9, sånn som vi gjør her, altså at vi får en minus foran den x-en vi, i stedet for bare x, så ganger vi på begge sider med minus 1. Det er triks for å komme tilbake til x. Så minus ganger minus blir pluss, og 1 ganger x, det blir bare x. Minus ganger, og 1 ganger 9, det blir 9. Så x er lik 9. Det er det som er løsningen her. Prøve. Merk deg det der trikset der, for å få x-en tilbake til pluss, så ganger du med minus 1. Prøve med venstre side og høyre side. Venstre side, 5 minus x delt på 3, eller x tredjedeler, og på høyre side stod det bare 2. 5 minus, så får vi 9 delt på 3, så fortsatt 2 der. 5 minus, og 9 delt på 3, det er jo 3, så da får vi 2 der. Og da har vi at høyre side er lik venstre side, det skal vi se. Eller som vi ofte sier, VS er lik HS. Løsningen er riktig. Setter vi inn 9 her oppe, så får vi 5 minus 9 delt på 3, og 9 delt på 3 blir jo 3. Så vi får 5 minus 3. 5 minus 3 er jo 2. Så da er begge siden lik. Nok et eksempel med brøk i ligninger har vi her. 9 minus x er lik x delt på 2 pluss 3. Og da ser vi igjen at vi har en brøk, og brøka den vil vi ikke ha i ligninger. Så vi ganger alle ledd med 2. Altså nevner vi den brøken der. Så vi får 9 ganger 2 minus x ganger 2 er lik x delt på 2 ganger 2 pluss 3 ganger 2. Husk på at alt må ganges med 2. 9 ganger 2, det blir 18. X ganger 2, det er jo det samme som 2 ganger x, eller 2x. X ganger 2 delt på 2, det blir bare x. Og 3 ganger 2, det er 6. Så er vi kommet, nå er vi kommet sånn at brøken er borte. Så det vi nå må finne ut, det er hvor er det mest x-a. Og da på høyre siden her, fordi der har du pluss x-a. Minus x-a, de er mindre enn pluss x-a. Så for å få bort minus 2x, så må vi ta pluss 2x på begge sider. Og da får vi 18 minus 2x pluss 2x, det blir bare 18. X pluss 2x, det her er jo 1x, så vi får 1 pluss 2x, det blir 3x. Pluss 6. Da ser vi at pluss 6 må bort fra den siden. Det må på andre siden. Og for å få bort pluss 6, så tar man minus 6. 18 minus 6 blir 12. Og 3x, forstå der. Så får vi pluss 6 minus 6, og det blir jo ingenting. Nå står x-en liksom på feil side, den står på høyre side, så vi snur ligningen. Og får 3x er lik 12. Så deler vi på begge sider på tallet foran x, som er 3.
3x delt på 3 blir bare x, og 12 delt på 3 blir 4. Så det er da løsningen på denne ligningen. Prøv igjen. Ser ut som det blir litt dårlig plass her ute. PS. Og HS. Og det vi hadde her, det var at 9 minus 6. Ja. Og at x delt på 2 pluss 3 står på høyre siden. X er jo lik 4, så vi får 9 minus 4 her. Og 9 minus 4 blir 5. X er fortsatt 4, så vi får 4 delt på 2 pluss 3, som blir 2 pluss 3, som blir 5. Og nok en gang så er det sånn at HS er lik VS, og at svaret er riktig. Eller VS er lik HS, svaret er riktig. Ok. Neste video så setter jeg opp noen få oppgaver til det her, som du skal løse. Her er altså ligningen vi bruker, del 1.